se deg, vesle kompis. Veien gjennom vinkjelleren vist bevoktet av de råttene. Bentley, tenkte at du sikkert vil ha litt hjelp til å tverke dem. Høres moro ut. Du og jeg kjemper side ved side. Ja visst, i klart undertall. Kjemper mot umulige odds. Det perfekt. Greit, kamerat. La oss komme i gang. Frykt mørk, gutten! Vent litt, Sly! La meg senke de stengene for deg! Sånn! For å komme deg over denne greia her, må du dobbelt hoppe! Trykk på X-knappen for å hoppe! Og mens du i lufta, trykker du en gang til for å bli i lufta litt lenger! Herfra ser det visst ut som det på egen hånd! Åh, det jeg vant til. Takk for hjelpen. Altid til tjeneste! Sly, for å komme deg forbi disse laserne, må du krype under det bordet. Still deg i nærheten av bordet og trykk på sirkelknappen. Disse lommelyktvaktene for tøffe å kjenne mot rett på. Kryp under bordene for å snike deg rundt ham. Luftsjakten fører inn i nattklubben til de minste. Trykk på sirkelknappen for å krype inn. For å stenge de gule laserne, må du slå ut den vakten. List deg inn på han bakfra. Liste, slå, denge angrepet virker bare på vakter som ikke har sett deg. Vent til han snur ryggen til. Og så gir du ham inn! Hvis du må slåss mot de rottene, virker ikke listeangrepet. Det en ren snikmanøver. Aha! En luftsjakk til! Ut fra vinkelen, tror jeg den fører til trykkpresserommet. Bingo! Hjerte av Dimitris forretning! Gå bort til de vinduene og ta noen rekognoseringsbilder. Trykk på R3-knappen. Du vet, trykk inn den høyre analoge spaken for å ta frem kikkertwalk-in. Den allerede utstyrt med et spionkamera. Sly, bruk den høyre analoge spaken til å zoome inn og ut på det du vil ta bildet av. Trykk på R1-knappen for å ta bildet når du har et bra motiv. Det målet vårt, Dimitri. Profesjonell diskoløve og internasjonal falskner. Den generatoren forsyner visst sikkerhetssystemene her nede med strøm. Genialt! Dimitri bruker halefjærene til Clockwork som trykkplater. Den sjeldne legeringen gjør at de aldri blir slitt ut. Falske penger uten ende! Det klarer seg, Sly. Kom tilbake til tilfluktsstedet, så koker vi sammen en angrepsplan. Rekognoseringsbildet en ubehagelig påminnelse om hva en moderne tyv står overfor. Lyskastere! Økt patrullering! Tilsammen gjør det et direkte angrep umulig. For å løse denne oppgaven, trenger jeg litt flere etterretninger. Først må du bytte ut dette maleriet med mikrofon, med et som henger på Dimitris kontor.
Når de på plass, bør vi kunne avlytte alt han sier. Og hvis du ser sjefen, skygg ham. Kanskje vi kan finne ut noe ved å følge bevegelsene hans. Når vi har funnet ut hvordan bula organisert, de halefjærene til Clockwork så godt som våre.